under prosessen for å få orden på det som har med varige menn i skrotten min etter arbeidsulykken jeg var utsatt for på Haug senior. Så var jeg inne til utredning, og jeg ble ikke undersøkt i hele tatt. Det endte opp med at jeg ble tildelt et korsett, selv om han som utreder meg plutselig hadde lyst umbestemme seg, fordi at jeg hadde jo. Jeg har beskjed om at jeg hadde ikke tilpasset. Vel, første skritt på veien var at han gav beskjed om at jeg skulle ha et helt sikkert drog av et korsett. Nå hadde jeg gått med det og følt at ting fungerte. Nå hadde jeg prøvd det frem og tilbake, var det på tide å få korsett nummer to. Jeg kjente hvor det ikke passte og hvordan det kunne gjøres bedre. Jeg returnerte ned og viste hvordan jeg hadde funnet ut av ting burde tilpasses, sånn noenlunde. Jeg ble da forsøkt i rettesatt for at det var ikke riktig det som jeg mente selv at det skulle ha korsett. For pur faenskap lagde det et som er så inn i helvete skjevt. Det direkte var skadelig. Jeg klarte ikke å komme meg hjem uten å måtte løse korsettet. Det er så totalt skjevsydd at det trumfer ryggen helt ut av stilling. Var en retur, hva vi sier om at det måtte rettes. Nei, det var som det skulle være, men det var for kort. Det skulle ikke være så kort. Vel, jeg innla klage til NAV og ga grei beskjed om at jeg ikke måtte betale for dette, fordi at det var direkte skadelig. Og de tok ikke hensyn til fakta. Jeg fikk skiftet over til Atterås. Jeg har fått to korsett der også. Dette er det siste som ble sydd til meg der. Det er var inn og fikk rettet litt det også. Dette er sånn noklunde, men det er litt større enn det som jeg hadde ønske om, men det fungerer brukende. Jeg endte opp med å må få innkapsle stålider, fordi at jeg fikk så inn i helsik og nikkelallergi. Siste retting så er det en liten skjevhet i det, så ikke er helt god for ryggen nå, så det kunne vært bedre. Det første jeg fikk laget der har jeg på meg. Og det er akkurat sånn så jeg føler at det gir akkurat riktig støtt. Borrelåsene det er alt for svagt i forhold til muskulatur, så jeg fikk skiftet ut og fikk lagt inn reim i stedet for borrelås. Dette har jeg gjort selv. For liksom å prøve noe når jeg er på vei opp igjen etter siste knekken jeg fikk, som jeg var til legevakten med. Merkverdig nok den siste knekken jeg har fått, og oppløsningen av den igjen har gitt bedre kontroll med å få pisse. Og det er jo ikke så verst.
har 2 timer til terapeut. Fikk knekka ryggen på plass igjen etter den første. Gikk ei lita uke og var inne igjen til én behandling. Da hadde jeg kontroll over kroppen nok til at jeg mente at jeg kunne kjøre videre på egen trening. Så der står ståa i dag. Nå er det innenfor Trygderetten, saka mi. Det var i forbindelse med springing som en idiot, der jeg trakk skjevt og debatter fram og tilbake. Men alt har visst en positiv ting. Jeg kjenner bedre når jeg skal pisse. Og det er ikke så veldig.